alltid hatt en drøm om å trene et lag som lag I byen. Og så får vi håpe at vi får til det med KBK, at det blir lag I byen, sånn at alle med, og ikke bare halvparten. Min fotballfilosofi ballbesittelse, bevegelse. Veldig opptatt av det å skape overtall rundt omkring på banen, og gjør seg være massive I siste tredjedelen. Det betyr at vi flytter opp mye folk og spiller med en relativt stor grad av risiko. Det vil nok variere, men det jeg bruker mest en variasjon mellom 4-2-3-1 og legge om til en trebackslinje, spesielt når du spiller mot 4-4-2-lag. Så spiller jeg ofte med 3-4-1-2. Nei, jeg forventer at de med på satsingen, og det betyr at det blir en ganske stor økning I treningstid. De jo vant med den 4-5 økter I uka fra forhånd, og legger opp til 8 økter fra januar. Nei, jeg nok ganske klar og kommer til å være klar fra dag 1 på at her vi samlet med en jobb, og enten så man med, eller så man ikke med. Jeg autoritær I forhold til laguttak, I forhold til å plukke ut stall, I forhold til de tingene. I forhold til gutta på treningsfeltet så jeg nok mer kompis enn autoritær. Men jeg bråker ganske mye på trening. Nei, altså det, for min del så det egentlig et ubeskrevet blad, men har fått veldig gode tilbakemeldinger på den, og det inntrykket av han veldig positivt, og jeg tror han kan være med å løfte fotballen videre. Virker som han har et godt humør og en hyggelig person også, så jeg tror han kan få inn litt humør og glede I klubben, det tror jeg viktig.